under Kristiansund kirke kunst- og kulturfestival i år, holdt Unni Buksasp en folkemusikkonsert i Frei kirke. Unni satte seg også ned med oss for å fortelle litt om sangene hun fremfører. Og her skal du få se fjerde episode fra konserten. Men Henning Sommerås skrev til Stangvik-festivalen i 2001. Og den teksten i det verket er til Tor Jonsson. Det er fattig, ynske og ore og du tende el, som er de dikta. Det er spennende å synge nykomponerte ting. Det er ikke så ofte vi får gjøre som folkesongere. Men Henning han skriver på en måte som gjør at det faller ganske naturlig å synge det nyskrevne også, selv om en ikke er klassisk sopran, så går det helt fint å synge et verk til Henning. Om en mor som har 7 vakre døtre. Og så venter de på en frier. Og når frieren kommer, så skjer det ikke forskjell på mora og døtren, som vet ikke helt hva han skal ta. Thank you.
Sola, vet du, det en komposisjon eller en melodi til Henning Sommer og igjen. Og ei sola, vet du, det et engstykke med sola i nedover utedoen, for eksempel. Thank you.